Hallaus. Jeg skal til Voss i morgen, men... Maur. Maur på treet, og det betyr bladlus. For mauren holder bladlus som slaver, så de kan spise avføringen som kommer når bladlus spiser det grønne på treet. Godt i pell. Skal også henge opp en skiboksanretning. Der går han. Allerede. Masse. Masse maur som går i fell. Og sånn skal det være. Det der er som å være insektens svar på ulv. Som gjeter en flokk med harepuser. Som spiser opp avlingene. Du er en gullerotbonde. Og så er det masse ulver. Som holder masse harepuser. Som spiser gullerot. Nei, okay. Bare ikke helt det samme, selvfølgelig er det ikke det. Poenget er at jeg skal ha show med Jan Tore Kristoffersen, a.k.a. JTK, alias Jan Tussi. Men så er det andre ting å gjøre. Og nå må jeg finne på en måte jeg kan henge opp skiboksen. Jeg må bore litt, jeg må måle litt, jeg må treffe litt, og jeg må surre litt. Litt fornøyd, litt redd for at jeg kommer så lavt. Du må ikke dukke an, ja. Det har vært kjipt. Tenk hvis han kommer så lavt at du dukker an, ja. Min mor i sin hytte er sånn at du må gå ned. Den ligger i Voss kommune. Mitt fødested, min fødeby, eller fødebygd. Min dåpeskål, Voss. Det motsatte av Moss. Slagordet. Kommer det i morgen. 21.00. Det blir testing ut av stoff. Vi skal teste stoff. Det er derfor vi kommer til Voss. Og så tar vi en liten questions and answers til slutt. Så hvis det er noe du lurer på, det er noe du har lyst til at vi skal prate om, er det noe du tenker vi kanskje har noen tanker rundt, så tar vi en open session til slutt. Der vi kan snakke sammen og ha en liten kolokke. På Fleischers. Klokken 21.00. Du finner billettlink lenger nede. Jeg har aldri stått på slalom i dongeribokser, det har jeg ikke. Ikke et kvalitetstegn. Dongeribokser islender. Ses der.